Vi har en prøve i dag. Elevene lærer. Hvordan staver du dette ordet? Dette ordet. Hvordan staver? Vil de studere geografi? Studert. Studere. Geografi. Læreren skrev. Helalfabetet. Jeg skal studere i overmorgen. Hvorfor er det hvorfor det? Bokstaver. Planen min er å studere medisin. Å studere medisin. Vi har alt unntatt rødløk. Jeg elsker en mann. Ikke mobb meg, mobb. Vil de studere geografi? De studerer geografi.